Epsilon er arving til tronen i Betania, men han ønsker absolutt ikke å bli konge. Sammen med vennene sine, Kappa og Zeta, sniker han seg inn på fiendens område for å utføre et hemmelig oppdrag. Men de blir oppdaget, og Zeta blir tatt. Epsilon utfordres til duell av erkefienden Rolanda, han som drepte den forrige riksforstanderen. Han har ikke noe valg, men kan han klare det med en skadet skulder? Rolanda og Epsilon gransket hverandre, begge med et godt grep om sverdhjaltene. Klingene blinket i morgensolen. Rolanda smilte overlegent. Epsilon var alvorlig. «Jeg skulle gjort meg ferdig med deg forrige gang», sa alfaneren hånlig. «Hvordan går det forresten med armen din? Klarer du å slåss med den?» Rolanda lo i det han hugg mot Epsilons sverd med en kraft som fikk såret til å verke. Epsilon løftet klingen tilbake i forsvarsposisjon uten å fortrekke en mine. Kongens utsending slo på nytt. Denne gangen nøyde ikke Epsilon seg med å ta imot slaget. Han gjengjeldte det, og med det var kampen i gang. Med begge hender rundt hjaltet parerte han slagene mot Rolanda. Og så fort muligheten bød seg, svingte han sverdet i voldsom utfall mot motstanderen. Men så holdt han heller ikke et hvilket som helst sverd i hendene. Kongesverdet var laget av den dyktigste sverdsmed, og hadde knekt mange fienders våpen. Klingen var lang, men likevel lett å svinge. Og sverdets stolte bane gjennom luften ga eieren uvurderlig selvtillit. Han hugg til med hvite knoker, men Rolanda hadde vært i kamp før og stoppet de dødelige slagene med selvsikker presisjon. Shiros mann tvang Epsilons sverd i en ufrivillig halvsirkel, slik at han et øyeblikk kom i ubalanse. Men det var nok til at Rolanda raskt fikk sendt sverdet mot den vonde armen. Den skarpe eggen flerret opp kappen og skar seg inn i det gamle såret. Smerten var nesten utholdelig. Rolanda skrittet bakover og senket sverdet, mens han lo høyt nok en gang. «Gir du deg? Ha, du er ynkelig!» Epsilon sto stille uten å si et ord. Han løftet en hånd opp mot såret, og med blikket fortsatt rettet mot Rolanda, førte han hånden framfor seg og betraktet raskt de blodvåte fingrene. «Bare en skramme», sa han rolig. Deretter festet nevene seg nok en gang rundt hjaltet på kongesverdet. Skaden stoppet ikke Epsilons vilje til å kjempe. «Ditt motiv for å slåss», sa han, og slo uventet mot Rolandas klinge nedenfra, «er ditt eget hat.» Epsilon gjorde motstanderens overlegenhet til skamme ved å slå sverdet hans bort. «Jeg derimot kjemper ikke for meg selv», fortsatte han og tvang Rolandas klinge på ny ut til siden slik at den svartkledde mistet balansen. «Men for folket mitt!» Lynraskt utnyttet Epsilon situasjonen og sendte den knivskarpe sverdeggen i låret til Rolanda. Han falt på kne med et smertehyl og tok seg til beinet. «Ikke undervurder fienden din», sa Epsilon tørt. «Gi deg nå, så kan vi gå hvert til vårt. Ingen trenger å dø.» Alfaneren flerret tenner, og rasende for han opp og gikk løs på Epsilon igjen. Klingene slo mot hverandre så gnister sprutet. Kreftene ebbet ut av Epsilons venstre arm. Men å kjempe med én hånd mot Rolanda ville være umulig. Han bet tennene sammen. Det fantes ingen andre muligheter. Men Rolanda var sterk og seig. Brått sendte han Epsilon bakover og løftet beinet i et spark som traff tronarvingen nederst i magen. Han gikk over ende og rakk ikke mer enn å komme seg på kne, før et voldsomt slag sendte kongesverdet ut av hendene hans og på en ferd gjennom luften. Våpenet ble liggende på steinene en snau meter unna, men det var én meter for mye. For Rolanda sto over ham, og Epsilon kjente den kalde sverdspissen mot halsen. Blodet rant fra låret til den alfanske krigeren, men det brydde han seg tilsynelatende lite om. «Det er noe kjent med denne situasjonen, synes du ikke?» Rolanda så ned på Epsilon. Deretter løftet han blikket mot Kappa øverst i bakken. Epsilon kunne se at Fipsi også hadde våknet og satt seg opp. «Dere ser ut til å gå tom for ledere», ropte han. «Når det betanske folk skal minnes denne kongespiren, skal det ikke være fordi han besteg fjellet Protoros, men fordi han falt ved foten av det.» Rolanda hevet sverdet for å ende historien om Epsilon. Men i det samme for en hånd opp og grep rundt den skarpe klingen. Selv om Epsilon hadde rullet enden av kappen sin rundt fingrene, skar eggen seg inn så blodet silte nedover metallet. Tronarvingen strammet taket enda litt, trosset smerten i overarmene og rykket til i sverdet, nok til å tvinge den alfanske krigeren ett skritt nærmere. Og mens han fortsatt tviholdt i klingen med den ene hånden, kjørte han den andre knyttneven mot det blødende låret til Rolanda. Alfaneren kollapset og sank i kne. Smerten overrumplet han, og i neste rykk glapp våpen ut av hånden hans. Epsilon slengte det vekk. Et kort øyeblikk satt de våpenløse ovenfor hverandre, og for første gang så Epsilon tegn til frykt i Rolandas øyne.
tronarvingen kastet seg etter kongesverdet, og rakk til og med å kare seg opp. Rolanda forsøkte han også, men beinet ville ikke lystre. I løpet av kort tid var situasjonen snudd. Den stolte utsendingen lå kraftløs på bakken. Kongesverdet hadde triumfert nok en gang.